Nå har jeg akkurat satt inn en dør. Se på filmen. Jeg skal vise deg hvordan. Første du gjør å sette sammen ramma. Pass på at pakningen i riktig orden. Sett inn sylinderne. Sett ramma inn i åpningen. Bruk luftputer til å justere ordentlig. Når du popper opp luftputene her sånn, så det akkurat som en hjelpende hånd. Skru sylinderne helt ut. Nå kan jeg faktisk henge døra. Pass på at hengslene gode og løse når man skal sette på. Når jeg vet og jeg ser at det hele den linjen rundt her helt riktig, så kan jeg begynne å skru fast døra. Og da må jeg kanskje sette fast bitsen. Det veldig lurt å gjøre når du skal. To i toppen, en på hver side og to i bånd. 1, 2, 3, døra ferdig.